Velkommen til Botanisk hage og sommervandringer. Vi har bestemt at vi skal ha en del omvisninger i sommer. Vi skal bruke hver fredag fremover til å de som er interessert i å se arboret eller botanisk hage og museihagen, de er velkommen til det. Så nå skal jeg holde den første omvisningen i dag. Så blir det altså flere omvisninger senere hver fredag. Vi står nå ved inngangen til Botanisk hage. Botanisk hage er en av tre hagene til Universitetet i Bergen. Vi har i tillegg Arboretet, som ligger på Milde, lenger nord her. Arboretet ble stiftet i 1971. Og var lenge det eneste vi hadde her ute på Milde av Botanisk hage. Men her Botanisk hage som ligger her, den ble flyttet hit i 1996. Så neste år så er Botanisk hage 25 år, og Arboretet 50 år neste år. Grunnen til at Botanisk hage kom hit, det var at den hagen som vi hadde i sentrum, den var for liten. Man ønsket en større botanisk hage. Universitetet bestemte at man måtte da etablere en ny hage. Man kunne ikke utvide den hagen på Nygårdsøyden, for der var det bebyggelse rundt på alle kanter. Så måtte finne et nytt sted. Da valgte man Milde i tilknytning til Arboretet. Så den hagen som er i byen, det er museihagen, som er den tredje av tre hager til universitetet. Så skal begynne nå med Japanhagen. Vi står med inngangen til den japanske hagen på Milde. Det er flere som lurer på hvorfor det er laget en japansk hage på Milde. Og grunnen til at den er blitt laget er at vi begynte å lage en mosehage. Så ser på den haugen som ligger oppe her på baksiden der. Der ble det først laget en mosehage. Og det skjedde på slutten av 1990-tallet, altså for ca. 20 år siden. Så var det professor Per Magnus Jørgensen. Han snakket om mosehagen på radioen. Dette var Norges første offisielle mosehage som ble laget i Norge. Og på radioen så var det en fra den japanske ambassaden i Oslo som hørte det programmet med Jørgensen om mosehagen. Og hun på ambassaden syntes dette var veldig interessant, og ringte til Jørgensen og sa hun hadde hørt programmet på radioen om mosehage. Så foreslo hun, når vi først har en mosehage, så kan dere lage en hel japansk hage. Fordi at mosehage er viktig i japanske hager. I Japan så vil de ha mose inne i hagen, mens her i Norge så vil de ha mose ut av hagen. Så i Japan så har mose en høyere status enn i Norge. Så hun synes det var interessant at vi plantet mose her og foreslo en hel japansk hage. Og Per Magnus Jørgensen, han synes det var spennende at ambassaden hadde hørt dette, og gikk til universitetets ledelse og foreslo at vi skulle bygge en hel japansk hage. Og han fikk jo ikke ja med en gang. Det var universitetet, de syntes jo dette ville kanskje bli ganske dyrt, og vi har jo ikke penger. Men etter hvert så gikk prosessen, og det ble bestemt at vi skulle finne en landskapsarkitekt og tegne en japansk hage. Vi hadde noen kontakter i Japan, så da fant vi en landskapsarkitekt som heter Haruto Kobayashi, som tegnet hagen. Han var villig til å hjelpe oss med å bygge denne. Så det ble bestemt da at vi skulle bygge japansk hage, og dette arbeidet kom i gang i 2005. Og da hadde man fått midler fra et japansk fond, og her så står det at Fonmon, det er den grensen som gir mye penger til nyttige formål
til allmennheten. Og han har gitt ganske mye penger til denne hagen. Så uten Trond Moen så kunne vi ikke bygget hagen. Så har jeg masse elementer i hagen her som jeg har fått importert fra Japan. Blant annet dette bambusgjæret. Som er ekte bambus. I Japan så har de en del sånne plastetterligninger, men dette er ekte bambus. Så nå så er det ganske mye lavvekst på den. Så ser dere mye lav. Så det gir en høy status til et sånt gjære hvis den er vokst med lav og mose. Det som er viktig i japanske hager, det er stein. Den største steinen, det er den som ligger her. Den veier 13 tonn. Den er hentet med lastebil. Når vi bygget denne hagen, så var han Kobayashi, han var ute med lastebil. Så hentet vi stein til hagen, både her og så etter hvert skal vi se mer på de steinene som er blitt hentet til hagen. Han Kobayashi syntes det var spennende med stein på Vestlandet. Det var så mye fin stein her, og stein var gratis. I Japan så er det dyrt å få tak i stein, og kjøpe stein, det koster mye penger. Men her i Norge så var det gratis. Så han kunne, det var bare transporten som kostet penger. Og disse steinene, de skal ha en spesiell form, de skal være rolig avrundet. De skal ikke ha spisse kanter. De skal heller ikke være veldig runde, men de skal være sånn, det skal være liv i steinen her, rolig avrundet. Så skal det se ut som det alltid har ligget der. Det skal ikke se ut som det har vært en lastebil som bare tippet steinen her. Men plassert sånn at steinen skal hvile. Det er den største steinen i hagen. Så da går vi inn i hagen. Så oppstarten her, det var i mai 2005. Så 15 år siden begynte man å bygge her. Og da var den japanske ambassadøren var her. Og plantet dette treet. Det er en kirsebær. Den samme kirsebæren som er i, rundt Lungåsvannet i Bergen sentrum. Der er kirsebær rundt vannet her. Blomstrer veldig flott i mai. Det er samme type kirsebær. Så det er vanlig at Japan gir gaver i form av kirsebær når de har offisielle anledninger. Plantene i hagen her er mye japansk selvfølgelig, men også andre asiatiske planter, for eksempel fra Kina og Korea. Og der er både arter og kultivarer. En av kultivarene er den fine Primula japonica, en japansk primula som har ganske lang blomstringstid og blomstrer lenge. Fine farger, stor variasjon fra hvite til rosa og mørkerød. Så nå er de litt på hell, men de har blomstret en god stund. Det er ikke først og fremst masse blomstring som er viktig i japanske hager. Det er også, jeg har nevnt stein og mose, men farger i form av høstfarger er viktige. Og noen planter har jo farger på bladene hele året. Da tenker jeg på lønneplantene som vi ser oppi her. Det er flere av disse lønnene som har farger hele tiden. Både røde og gule, og vi ser det forskjellig oppi der. Mens andre lønn, de er grønne på bladene, og så blir de røde om høsten. Men noen har altså farger hele år, eller hele sesongen. Japanske hager og kjennetegns på sånne lykter eller lanterner. Og de har vi basert på strategiske steder. De kommer fra Japan.
Og i Japan så dette viktig i hagene. Og det begynte med at disse lyktene skulle lyse opp tempelområdene. Og så når buddhismen kom til Japan på 600-tallet, altså lang tid tilbake, så tente de lykter for å lyse opp tempelene. Buddhismen kom til Japan via Kina, via Korea. Så mye av det vi tror har opprinnelse i Japan, det kommer egentlig fra Kina. Mye av den japanske kulturen har sin opprinnelse i Kina, og det gjelder også disse brukene, disse lyktene. Så når vi ser på en sånn lykt, så kan vi kjennetegne en del symboler som er viktige i buddhismen. Her ser vi lotusblomsten. Den er veldig viktig. Og den lotusblomsten den går igjen flere steder på denne lanternen. Vi ser den her. Her er lotusblomsten. Og til og med helt i bunnen der. Her. På tre steder så ser vi lotusblomsten. Så det er det viktigste symbolet her. Det er altså når Buddha tok sine første skritt, så vokste det lotusblomster i fotsporene. Vi ser også en sånn løkformet struktur på toppen her, som skal bringe lykke til folket. Det ser vi også i bygninger, i sånn buddhistiske tempelområder, så ser vi at bygninger ofte har en sånn løkstruktur som skal bringe lykke. Vi ser rådyret her. Rådyr, som også er et hellig dyr, som Gud bruker som sendebud til folket, bruker han rådyra. Og dette er et hellig dyr som går fritt rundt i et tempelområde som ligger i Nara. Nara var hovedstaden i Japan på den tiden buddhismen kom til Japan. Og i dag så er det et berømt turistområde. Jeg har vært der. Vi var i en ekspedisjon. Vi holdt på å bygge denne hagen i 2006. Så reiste vi til Japan. Bodil var med, jeg var med. Og et par andre fra universitetet. Det var en tur til Japan og fikk sett mange områder. Og blant annet så var vi i Nara, der disse rådyrene gikk vilt rundt omkring i tempelområdet. Så det var litt spesielt. Så der finnes disse lyktene her, de er plassert på strategiske steder, viktige steder i hagen, og et viktig sted er når du kommer inn i hagen, akkurat med inngangen. Og dette er den største og den eldste lykten i hagen vår. Med buddhistiske symboler. Når vi ser den, du kommer inn i hagen, så ser du rett på lykten, og så går vi videre til denne broen. Kobayashi, han som tegnet hagen, han på den tiden så eide vi til elven her. Nå så vi over broen som Vågeelva. Den kommer fra Mildevannet og renner ut i Mildevågen. Og da eide vi til elven her. Og så begynte han Kobayashi, han begynte å tegne hagen inn på naboen sin eiendom. Det var ikke så lurt. Og så sier vi til han, ja, men du kan ikke tegne hage inn, det er naboen som eier det, vi eier ikke det. Og så sier han, jo, det var så viktig å få med denne bekken, Vågeelva var veldig viktig, for da kunne han bygge bro her. Så vi måtte gå til naboen og spørre om vi fikk kjøpe det området her. Så inntil 2005 så eide vi bare hit. Men så gikk vi til naboen og spurte om vi fikk kjøpe det arealet, og heldigvis sa han ja, det var greit. Så da fikk vi kjøpt det området, og dermed så kunne han lage denne broen. Og denne elven her, den ligger så vidt over havnivå. Her er bare 1 meter over havet. Så dette er en gammel havbunn. Under istiden så var jo landet presset ned, og havet stod høyere.
Og dermed så gikk Fanafjorden, den gikk inn til Millevannet, så Millevannet var en del av fjorden. Så dette var en fjordarm av Fanafjorden. Så det er gammel havbunn med leire og næringsrike sedimenter som gir en grunnlag for en godig vegetasjon. Det var poenget med å bygge denne hagen, det var å sette inn japanske elementer i dette norske landskapet. Man skulle ikke lage en kopi av en japansk hage i Kyoto eller så. Det var meningen å sette japanske elementer inn i vårt norske landskap. Her ser vi at vi har en iris som heter sverdlilje. Det er en vill iris som er vanlig i Norge, der det er litt næringsrikt. Det passer jo fint, for i japanske hager så er iris en viktig plante. Det står blant annet en blå iris her borte, som heter Iris ensata. Og vi har en egen iris-samling senere, som vi kan se. I tillegg så har vi jo masse frodige vegetasjon her, store stauder, mjødurt, elvesnelle, svartor er treslag som kan også være veldig fuktig. Ute i sumpen her og langs med bekken så er det mye svartor. Når det kommer opp svartor så må vi tynne ut, ellers så blir det tett skog her. Vi har fjernet en del svartor tidligere, så ønsker vi å beholde enkelte trær, men vi ønsker ikke at det skal bli tett skog. Vi ser svartor, den har en slektning i Japan. Så denne svartoren den er jo norsk treslag, mens i Japan så har de en slektning som heter Aldus firma. Det er det samme slekten. Så selv om det er stor avstand mellom Norge og Japan, så finner vi en del de samme slektene. Blant annet Alnus. Alnus glutinosa, Alnus firma. Dette berget inneholder en del flotte strukturer. Så det kom frem når vi begynte å etablere denne hagen, så var dette en sånn beitemark, eller det som er rundt her. Så han Kobayashi, han så at det var så fint mønster i berget her. Så det var viktig å få frem disse her formene i berget. Som forteller en del om den bergenske geologien, men det blir et tema på en annen vandring senere. Og på denne knausen her så står det en pagode. Steinpagoden heter denne her. En pagode det er et hus som vi ser i asiatiske sånne tempelområder. Og det har tak eller etasjer som repeteres opp, og så blir etasjene mindre og mindre. Antall sånne etasjer skal være et oddetall. Så her er det 5 etasjer. Det kunne vært 3 eller 7, men ikke 4 eller 6. Det skal være et oddetall antall. Vi ser også lotusblomsten, som vi hadde på den andre antennen. Vi har også den løkstrukturen på toppen som skal bringe lykke til folket. Denne lanternen har ikke lampehus. Det har de andre, der du kan sette inn lys, men det har ikke denne. Azaleaene her, de får farger på bladene om høsten. Vi har en fin blomstring i mai. Den har en fin ramme rundt det området her. Så azalea er viktig i japanske hager. En rekke forskjellige typer azalea. Og de har kraftige blomster, så det er et unntak fra regelen om at blomstene er ikke så viktige i japanske hager. Noen blomster er viktige, blant annet azalea.
bambus klarer seg bra. Særlig hvis den hentet fra Skjellemoene, hvor denne kommer fra rundt 2000 meter over havet. Der bambusen er vant litt kaldere klima. Men denne bambusen den fikk problemer her i vintrene 2009, 10 og 10-11. Da var det veldig kaldt i berget. Og da frøs mye av bambusen vekk. Men siden 2011 så har den tatt seg veldig fint opp igjen. Nå er det flott bambus her. Det klarer seg bra. Dette er en samling av dvergbusker. Vi ser en Abies koreana, en koreansk edelgran. Der, den blir ikke så veldig stor. Og her er en rhododendron som heller ikke blir så veldig stor. Og det er en hybrid av rhododendron Yakushimane. Så en Yakushimane. Det er en japansk rhododendron som er vintergrønn. Den kommer fra en øy sør for Japan som heter Yakushima. Og i 2000 meters høyde, der vokser den eneste sted i verden. Der regner det dobbelt så mye i Bergen. Så det regner 4 meter. Og det er veldig fuktig klima, og denne her trives godt. Men det som denne er mest kjent for, det er alle hybridene, kultivarene som er laget av Yakushimane. Disse kultivarene, de kalles dvergene, for de blir ikke så veldig store. De kan vi se inn i arborete. Så arborete har jo masse rhododendron, og vi kan vise mange av disse hybridene til Yakushimane. Dette er også en hybrid, dette er heller ikke en ren Yakushimane-art, så det er en av hybridene. Men selve arten har vi i artsamlingen i arboretet. Dette er skjermgran, eller Sciadopitus. En art som bare finnes i Japan. Den er veldig spesiell. Den har lange nåler. Litt sånn myk å ta på. Og det er en veldig gammel art, sånn utviklingsmessig. Så har denne her eksistert i over 100 millioner år. Så det finnes gamle fossiler av denne, til og med i Norge. Så finnes det fossiler. Oppe i Nord-Norge så har vi en øy som heter Andøya. Og der er denne her funnet fossil i sedimenter. Jeg tror det er Trias eller Jura til. Så kan vi finne fossiler. Thujopsis er jo noe som finnes nord i Japan. I det hele tatt så er jo disse japanske plantene, de klarer seg ganske bra i Norge. Vi har erfaring fra arboretet. Der var det en ekspedisjon til Japan i 1976. Og da ble det samlet veldig mye frø. Det var en nordisk ekspedisjon som varte i 2 måneder. De reiste rundt i hele Japan og samlet veldig mye frø. Og mange av de plantene de kan vi se i en Japansamling i arboretet. For Japan har jo en del vinter, sånn at vi har jo olympiske leker, vinterleker i Japan, som viser at dette er en god del vinterlig forhold, kanskje mer vinter enn på Vestlandet egentlig. Det er en kornell som heter etasjekornell. Vi kan se greinene ligger i forskjellige etasjer oppå. Vi kan se rester etter blomstene. Den har en veldig flott blomstring. Hvite skjermer som ser resten etter. Så den står veldig fint i slutten av mai spesielt. Etasje kornell. Her ser vi også en av lanternene. Altså en lykt, og den står på med et veiskille. Jeg sa de står på sånne strategiske steder. Vi kan sammenligne disse lyktene med sånn som båter navigerer på sjøen, sånn at en båt den styrer etter lykter på sjøen. Og det blir litt sånn som så her også, at det er sånne navigasjonspunkter. Så her er et veikryss, man kan gå etter den lykten, og så går man til neste lykt.
Dette er den minste lykten da, som vi har i hagen. Her ser vi flammehuset, vi kan sette inn lys her. Her er vi kommet til bekkegjelet. Her er et bekkegjel som er laget ut fra steiner på siden her. På øverste dette bekkegjelet så er det en visdomskilde. Og her er vann i symbolisk form. Og det som gir en illusion om vannet her, er den hvite singelen. Dette er en anotosit, som kommer fra et steinbrudd som ligger i Voss, i Neredalen, nede med Gudvangen. Der tar de ut sånn lys anotosit. Der har vi fått denne singelen. Og vi starter i den visdomskilden øverst i det gjelet her. Så renner denne gjelet her. Og ut i grusstammen som er her ute. Til broen, steinbroen, ut i grusstammen. Og her er noen øyer ute her. Disse øyene her, de representerer kart over Norge, den øyen der. Og så er det kart over Japan som ligger til venstre. Rett foran han som står og luker der borte. Der er kart over Japan. Sammen så gir disse øyene her det japanske tegnet på ordet hjertelighet. Så dette er en norsk-japansk vennskapshage. Det har alltid vært et godt forhold mellom Norge og Japan. Så Norge ble en fri nasjon i 1905. Da hadde vi unionsoppløsningen med Sverige. Og da var Japan tidlig ute og anerkjenne Norge som en selvstendig nasjon i 1905. Og det var jo 100-årsmarkeringen. Det var det året vi begynte å bygge denne hagen, i 2005. Så det var et poeng med å begynne i 2005, for det var en 100-årsmarkering. Det ble markert mange steder i Norge, akkurat det. Det markerte vi her. Og her er disse øynene laget av mose og stein. Men for å se det, må vi opp i luften. Hvis vi ser fra luften, så ser vi også det japanske tegnet på ordet hjertelighet. Som jeg sa, så har disse steinene her en spesiell form, de er rolig avrundet. Ingen spisse kanter. Og disse steinene her har han, landskapsarkitekt Kobayashi, han har vært med lastebil og hentet. Han har pekt på de steinene han skulle bruke til hagen her. Så alle disse her er hentet med lastebil. Her ser vi en lykt. Som på engelsk kalles for en snow viewing lantern. Det betyr at den samler snø. Så av og til så får vi jo mye snø i Bergen, det er sjelden, men det hender at det ligger en del snø her. Da får vi fin sånn snø på toppen her. Det gir en veldig fin effekt. Denne lanternen her, den er mye yngre enn den som vi så med inngangen. Men det er ingen buddhistiske symboler. Denne. Det mangler lotusblomst nå. Det finnes ikke på denne. Så den er fra 1600-tallet. Det var på en tid, det var en veldig utvikling i de japanske hagene. De var ikke så knyttet mot buddhismen, sånn som de eldste japanske hagene. Og sammen med utviklingen av hagene, så ble det utviklet en lang rekke forskjellige lanterner, blant annet denne her, snow viewing lantern. Og den står ofte i kanten av viktige steder. Her står den i kanten av dette bekkegjelet. Den kunne også stått i kanten av et vann. Og av og til så står den med ett bein ute i vannet, og tre bein på land. Den her står den i kanten her. Disse vanlige japanske hager, det har sånne tehus. Men det er et lukket hus med lukkete vegger, mens dette her er en paviljong. For det er åpent i tre vegger. Så det skiller en paviljong fra et hus at det er åpninger i huset.
Da får du en fin effekt av at du både er inne og ute samtidig. Så du er inne i et hus, men du har kontakt med naturen rundt deg. Så du har kontakt med resten av hagen. Så ved å være i huset her, så kan du se, kan du studere hagen. Du ser brustammen, du ser mosehagen, du ser lanterner, du ser mesteparten av hagen fra huset her. Og den åpningen som vi har, den gir en fin innramning av hagen. Dette huset er et byggesett som kommer fra Japan. Så disse japanske elementene, de er sånn som vi har fått importert fra Japan. Med gode kontakter med skip som har ordnet med transporten for oss. Så har vi fått dette fra Japan. Huset kom som et byggesett. Det kom tømrere med, det kom arbeidere fra Japan som monterte opp dette huset på en uke. Det er ikke blitt spiker. Vi ser noen trenagler som er satt sammen. Dette huset har ingen spiker. Og det er kryptomeria, som er japansk sedertre, som er bygningsmaterialen. Og det er et vanlig treslag i Japan til å bruke som bygningstømmer. Utenfor hagen ser vi en lanterne som vi har gjort en sånn som gjerne knyttet til tehus eller pavillonger, den lanternen der, som står direkte på bakken. Står der. Vi ser den furuen der som en Pinus parviflora. Og det er noe de gjør i Japan. De lar greinene vokse langt i horisontal retning. Hvis greinene blir veldig lange, så ser vi i Japan at de bygger sånne støtter oppunder for å sørge for at greinen ikke knekker. Så det er viktig at den greinen får vokse horisontalt. Det er en furu som da kalles for penselfuru på norsk, for den er myk i nålene, som en pensel, som en malerkost. Så furu er mye brukt i japanske hager. Det er ingen norske furer her, men der er plantet, både den og så er det plantet litt andre steder.